Hei alle sammen. Vi kan vel kanskje si i dag, siden vi har mer enn 3 grader ute, at våren er kommet. I dag har jeg med meg, som vanlig hørte jeg på å si, Katrine Kristoffersen, kommuneoverlege. Og i tillegg så har han Stig Legdene, som er fra Kirkelig Fellesråd. De skal få ordet etter hvert. 17. mai. Den blir historisk, og den blir spesiell. Den blir ikke sånn som vi kjenner den. Med tog og lange køer for å få kjøpe seg pølser eller is. Eller på skolen som vi bruker å være, der vi sitter oppå hverandre nærmest i klasserommene. Vi kan rett og slett ikke gjøre det. Vi er nødt til å ta hensyn til koronakrisen som vi er inne i. Men vi, allikevel så skal vi lage noe som er gjenkjennelig. Og vi skal få en opplevelse av høytiden og betydning av nasjonaldagen vår. Og jeg gleder meg til en litt annen 17. mai. På selve 17. mai, på kommunens nettside, allerede fra klokka 8 om morgenen, så blir det direktesendinger fra flere begivenheter, som avsluttes med et 2 timers langt 17. mai-sending fra Hålogaland Teater. Og hele programmet, som sagt, kan du se på nettsida til Tromsø kommune. Jeg forstår at mange som har hatt tradisjon for å møte opp på minnesmarkeringer rundt omkring i byen, betyr mye for dem. Men i år kan vi ikke gjøre det. Vi er nødt å være hjemme og bruke nettsiden til Tromsø kommune for å få med seg en del av begivenheten. Når man er hjemme og ser på programmet, eller er i små grupper, så skal vi gjerne lage kake, koke pølse, ballonger, og vi må ikke glemme å pynte oss. For vi må pynte oss, det er 17. mai. Som sagt, klokka 11 så starter det en lang og fin TV-sending fra Hålogaland Teater. Med masse gjester og mye underholdning. Og når denne sendingen er ferdig klokka 1, og når TV 2 og NRK tar over, så tenker jeg at vi går ut på verandaen, og så synger vi, eller på gårdsplassen, og så synger vi så høyt vi bare klarer «Ja, vi elsker». Det gjelder Mari og direktøren vår. Det blir tidens 17. mai-kor. Vi er ikke kvitt smitten, men vi er kommet veldig langt til å redusere den. Nå har vi også her i Tromsø hatt mange uker med veldig, veldig lave tall. Og i dag, fra i går til i dag, så er det altså null smitte. Katrine kommer tilbake til det mer. Og det er det samme nasjonalt. Norge er en av de landene som kanskje har minst smitte nå. Og det er for at mange har bidratt. Vi kjenner mange på at vi er tilbake i samfunnet. Men strenge restriksjoner, vi er nødt til å holde avstand, vi er nødt til å vaske, og vi må passe på når vi hoster eller nys. Og dette er for å redusere faren for smitte. Og det vil vi ikke ha. Vi vil ikke ha smitten tilbake. Vi må la gjenåpningen skje steg for deg. Og med 17. mai og sånne ting, så settes jo det på prøve. Men vi må passe på, alle sammen. Selv om vi har hatt smitte, lav smitte over lang tid nå, så kan vi ikke garantere at det blusser opp litt etter hvert som vi åpner samfunnet. Men et av de viktigste tiltakene, i tillegg til å holde avstand og vaske hender, det er at vi øker testinga. Det vil gjøre at vi kan spore bedre. Katrine, kommuneoverlegen, kommer tilbake til det. De lave smittetallene kommer ikke av seg selv. Det er først og fremst for sånne alle dere har gjort jobben. For hverandre. Ikke bare for seg selv, men for de andre.
Dere har forårsaket mye, og det er tyngre og tyngre å holde på det, men vi må stå sammen sånn at vi klarer det i lag. Takk til dere alle. Men jeg vil også takke dere i første linja. Helsearbeidere, lærere, barnehageansatte, dere som jobber i butikk, dere som har brøytet gata og tråkket skiløyper, og også Omari og kriseteamet som jobber hver dag hele tiden for at dere der ute skal få den informasjonen som er nødvendig for å være motiverte og stå på videre. Så med det så gir jeg ordet til Katrine Kristoffersen, kommuneoverlege. Vær så god, Katrine. Takk, ordfører. Katrine Kristoffersen, kommuneoverlege. Ja, som ordføreren sa, i løpet av den uka som har gått, eller dagen i går var det null smitta, og i løpet av den uka som har gått nå, så har det vært 2 påvist positive, og 440 som er testet i regi av Fjordveien. Totalt har vi da 177 påvist positive, og vi har i dag gjort en kartlegging og registrert antallet friske til 151, og de er da ute av isolering. 2 er døde, og da gjenstår det 31 som er fortsatt syk, som er da blant de påvist smittet, vel å merke. Og vi ser jo nå over en tid vedvarende lave smittetall. Det er, som ordfører sa, et uttrykk for de tiltakene som er satt i verk fra nasjonalt hold og fra lokalt hold, og de tiltakene som hver enkelt av dere har iverksatt for egen og andres del. Og det er et uttrykk for at de tiltakene virker. Og det er også et bevis på at det er vi som har kontroll på dette viruset, og ikke omvendt. Denne pandemien den skal vi leve med i flere år. Og derfor må vi finne en ny normal, som er en måte å leve på med dette som er så levelig som mulig. Og hensikten med tiltakene som er iverksatt, det er ikke å eliminere smitterisikoen totalt. Det er først og fremst for at ikke kapasiteten i helsevesenet skal overskrides. Og det å holde utbrudd under kontroll er også av den årsak ikke komme i en situasjon der vi ikke kan håndtere det. Derfor er det, som ordfører sa, en viktig å fortsette følge hygienereglene og avstandsreglene. Vask hendene, bruk hostehygiene og hold avstand. Gjør det selv. Og snakk om det og repeter, akkurat som vi repeterer det på hver pressekonferanse, repeter for deres unger og ungdommer. Vi forventer at det vil komme lokale utbrudd, og vi forventer også at vi skal være i stand til å oppdage de, og iverksette de tiltakene som er nødvendige for at ikke de skal bli for store. Og da må vi ha god kapasitet på testing, og det har vi, og da må de som har symptomer på influensa eller forkjølelse, altså akutt luftveisinfeksjon, de må la seg teste. Og så må vi sånn sett være rask og komme tidlig inn, sånn at vi kan sette i verk tiltak, sånn at ikke utbruddene blir for store, at det kommer ut av kontroll. På denne måten så vil vi kunne holde det her R-tallet, som nå er godt under 1, og som også er årsaken til at vi ser en nedgang i antall smitta over tid, så vil vi kunne holde det R-tallet på et lavt nivå innenfor helsevesenet sin kapasitet. Med en R nå som ligger godt under 1 og har gjort det en stund, så er det lite som tyder på at vi vil få en topp av noe større dimensjon, noe særlig før jul, eller kanskje heller ikke før nyår.
Da vil jeg gi ordet til Stig Legdene, domprost. Takk. Tusen takk. Takk for at jeg får være med på pressekonferansen. Jeg heter altså Stig Legdene, er domprost i Tromsø, det vil si jeg leder pressetjenesten, og jeg jobber nært sammen med Nils Oppsal, som leder krematorier, gravlund og så videre, og andre kirkelige ansatte. La meg først takke for et veldig godt samarbeid med Tromsø kommune i denne tida. Det har vært veldig, veldig bra, tett og nært, og vi har vært nødt til å samarbeide godt, fordi det handler om smitte også i kirkene. Vi har stengt ned for gudstjenester fysisk, men unntaket har vært begravelser og dåp og vigsler. Nå får vi lov å åpne for gudstjenester, men i en forsiktig form fra søndag 24. mai. 50 kan være til stede på en gang. Vi følger selvfølgelig de smitteforskriftene som er gitt veldig nøye. Man må sitte godt fra hverandre og så videre. Og man må også oppgi navn og telefonnummer for å komme inn i kirka. Og det er jo fordi at skulle det oppdages smitte, så kan dette spores etterpå. Dette er jo ikke noe vi gjør til vanlig, og det er egentlig brudd med personlovgivningen, men her går smittelovgivning foran, så sånn må det bare være. Altså søndag 24. starter vi med gudstjenester. Dåpsgudstjenester vil komme i etterkant. Pinsedag blir det 2 gudstjenester i domkirken, for eksempel. Og så har vi strømmet masse. Vi har strømmet gudstjenester over en lav sko og andakter og ord for dagen og så videre. Og utrolig mange har sett på det. Vi er overrasket over hvor mange som ser. Og dette fortsetter. Også på 17. mai er det gudstjeneste fra domkirken. En kort gudstjeneste. Så det er vi glad for. Det kanskje mest krevende har vært begravelser. Det at det har vært kunne være så få til stede. Nå er tallet også der økt til 50. Men det er klart, det å ha 20 og 30 til stede bare, det har vært krevende for folk. Og det har vært krevende å ikke kunne ha normal kontakt med syke og døende på sykehjem og sykehus. Jeg tror institusjonen har strukket seg til det så godt, absolutt så godt de har kunnet. Vi har ikke hørt kritikk. Men dette har vært veldig krevende for de som har vært i sorg, og veldig krevende for de som skulle avslutte livet. Også når det gjelder dødsbud, så har det måttet skje på en annen måte enn vanlig, men vi har hatt full beredskap på det. Men vi synes det har vært hardt at vi har måttet melde fra at vi kommer på telefon, og så har kommet hjem til folk dersom det ikke er smitte. Men sånn har det bare måttet være i denne tida. Det tror jeg det jeg skal si nå. Så håper vi at vi blir ytterligere åpning fra juni. Det er ikke avklart helt enda, men altså 24. mai starter vi opp med gudstjenester på vanlig måte. Ja, takk Stig Legne. Det er det spørsmålet fra media. Ja, Arte Kristoffersen. Du sier at vi må vende oss til det som er en ny normal. Hva betyr det? Ja, det jeg mener med det er at det her må vi leve med lenge. Og Folkehelseinstituttet sier jo at vi må leve med det i flere år. Vi får jo, altså dette viruset, men vi får jo forhåpentligvis medikamenter og vaksine før det går flere år. Men vi må belage oss på å leve med denne typen tiltak som hver og en må prøve å overholde det med håndhygiene, hostehygiene og avstand. Og gruppestørrelse også en viss tid. Over et års tid, og kanskje mer enn det. Du sier at, vi hørte at siste uka så er det bare 2 nye smittetilfeller i Tromsø av over 400 tester. Hva slags sykdom er det de har, de som blir testet siden det ikke er korona? Er det influensa, eller er det andre typer sykdommer som plager dem? Ja, det vil være andre typer, men hva slags sykdommer det er, det blir ikke testet på Fjordveien for andre sykdommer enn covid. Så det vil være en blanding antageligvis av
forkjølelse og kanskje noe allergi, forverring av astma, den type ting. Det er lite influensa i omløp nå, så, og det er også, ikke sant, i og med at vi har de hygienereglene, så er det jo lite forkjølelse også. Men noe av det vil kanskje være forkjølelse. Forventer du nå en økning i antall smitter nå når skoler åpner og samfunnet åpner mer og mer? Ja, altså det vil gå litt opp og ned. Og vi vil ha systemer for å monitorere situasjonen og kunne slå ned på utbrudd, sånn at vi satser på at vi skal ikke, at det ikke skal gå så voldsomt mye opp. Men i og med at samfunnet åpner og mobiliteten vil jo endre seg også nå når vi går mot ferie, og så må jo forvente at det vil gå litt opp og ned med det R-tallet og den smittespredningen vi har nå. Takk skal du ha. Da skal vi snakke.